Hei, jeg heter Magnus Nord. Har du sett meg tidligere, så det sannsynligvis på YouTube, for jeg veldig glad i å lage undervisningsvideoer. Men det kan jo være enkelte tilfeller. Du har en bad hair day, du har glemt å barbere deg, eller du liker rett og slett ikke å være med i videobildet. Fortvil ikke, nå kan kunstig intelligens hjelpe deg med å lage undervisningsvideoer. I ytterste konsekvens så kan vi rett og slett erstatte læreren i undervisningsvideoen med en avatar som sier akkurat den teksten som du har skrevet inn og vil at avataren skal si. Hey, I'm Alex, and this is what an AI avatar looks and sounds like. Create a free AI video and see for yourself. La oss prøve dette her. Dette jo selvfølgelig en tjeneste du må kjøpe hvis du ønsker den å bruke den i større grad. Men på websiden syntesia.io så får du muligheten til å lage en gratis video, og det skal jeg vise deg hvordan vi gjør her nå. Jeg går da inn på siden og trykker på Create a free video. Så må jeg først velge hvem som skal være avataren min. Og når du betaler for det, så finnes det selvfølgelig mange forskjellige avatarer å velge mellom. I gratisversjonen så det ikke så mange. Du må også vite hvordan type video du ønsker å gjøre. Her ser du en del demonstrasjoner av hvordan den kan bli senest ut. Jeg velger nå å ta for eksempel Learning and Development. Og så må jeg da lage et skript. Jeg har da skrevet en tekst i Word, og så merker jeg den teksten, og så kopierer jeg den, og så limer jeg den inn her. I gratisversjonen så kan du bare ha 50 ord, så det ikke lange videoer du klarer å gjøre, men som sagt, i betalingsversjonen så kan du lage hvor lange videoer du vil. Jeg trykker nå på Continue. Jeg må så skrive inn personlig informasjon, og så trykker jeg på Generate Free Video. Nå går det litt tid, og så vil jeg motta en e-post med lenke til videoen jeg akkurat har laget. Først så mottar jeg en e-post om at jeg vil motta en ny e-post om 5-10 minutter der den ferdige videoen vil være klar. Og så har jeg endelig fått e-posten med videoen min, og jeg har da en lenke til videoen, så jeg klikker på den. Hei på deg, jeg heter Magnus Nord og en fyr på litt over 50 år som litt over gjennomsnittet interessert i å lage undervisningsvideo. I denne videoen jeg erstattet av en avatar. Kvaliteten i demoversjonen selvfølgelig veldig dårlig, og det ikke tenkt at du skulle kunne produsere noe, men få en feeling på hvordan det virker. Hva tenker du? Litt skremt? Litt kult også, synes jeg. Og dette her jo en måte å få det til å være den samme personen som gjennomgående instruksjonsperson i kurs og undervisning som du driver med. Jeg tror jeg kommer til å kjøpe meg dette produktet, så spørs det hva du synes. Lykke til!